Hallo, velkommen til ny episode på YouTube-kanalen min. Dette er andre episode med sterk dialog. I dag er min gjest Tim Enersen. Han er da en av de sterkeste i verden, i hvert fall når han var på topp, i minusklassen minus 90. Han har deltatt i flere internasjonale konkurranser, faktisk i plussklassen også. Og i dag skal vi snakke om trening, kosthold og ja, restitusjonsmetoder, litt forskjellig, men også om Tim og hans opplevelse i Strongman. Så jeg begynner fra starten, jeg. Når begynte du med Strongman, Tim? Jeg begynte i 2012. Jeg endte med, i 2011 så var jeg i Kristiansand og så på NM, 90 og 105. Og så, ja, siden jeg har trenet en stund, så så jeg det at jeg kanskje ikke lå så veldig langt bak i flere gymøvelser, da. Ja. Og da tenkte jeg at neste år, da, i 2012, så skal jeg prøve. Ja. Så det var min andre konkurranse på Norges sterkeste. Jeg var på NM enkeltøvelser i, jeg husker ikke om det var stokk eller hva det var for noe. Så fikk jeg fikk hvertfall tredjeplass, og da ga det mer smak. Så du var da rett og slett bare i publikum litt tilfeldig da, og så ja, synes du det så gøy ut da, og ville da prøve deg neste år fordi at du følte at grunnstyrken din kunne matche de du så på da? Ja, det var egentlig det. Jeg bare var jo på treningsforum, og så ja, fikk jeg med meg det, og da dro jeg ned og så. Ja, for treningsforum var jo litt sånn, det var jo sånn nettside som vi brukte før i gamle dager og drev og chattet og skrev hva vi trent og løftet, og det var mye skuling på den siden. Ja, det var mye logg der. Det ble hver trening ble loggført med kilo og reps og sett og hva du spiste og drakk, så nei, det var artig det. Var det noen der inne du spesielt følte med på i din begynnelse? Det var vel egentlig ikke noe spesielt jeg følte med, men jeg begynte jo fort å prate med Jørgen Erkland da, ja, siden han bodde såpass nærme og etter Strongman der jeg kunne trene, så, ja, så ble det automatisk det, og så var han på treninger og ble kjent med flere. Ja. Hvor er du bor nå da? Nå bor jeg i Askim, cirka 45 minutter fra Oslo sentrum. Ja, og det er gode treningsmuligheter når det ikke er lagt her og sånn. Ja, det er jo forslået det, som de fleste som driver med Strongman har hørt om Sparta treningssenter i Ski. Så jeg trener på et tilsvarende med samme eier her i Askim, bare at det er, alt er mye større. Ja. Så det er veldig bra der, og ja, har vel egentlig alt av utstyr både på Sparta og Ace da. Men når du begynte med Strongman, da var ikke så mye Strongman-utstyr rundt om, så da gjorde du noen tilpassninger selv i lokaler og sånne ting der, eller? Ja, jeg fikk låne en liten låve, en liten del av en låve, så etter hvert så kjøpte jeg og lagde litt utstyr selv da. Ja. Så tror jeg låven var sånn 10 meter, det var så det rom jeg hadde. Så det fikk vel gått en 7 meter med Farmers, og det merket jeg jo for så vidt veldig fort på enda første gang da. At jeg var jo vanvittig rå i York og Farmers de første 7 meterne, og så, ja. Ja, for du fikk også svi, sånn som jeg, i Kvalik NSM 2013 i Drammen, når vi skulle, du hadde ett nedsett, og så var det 20 meter med de der sylinderformet NSM-farmersene på 125 kilo stykk, og det føles ut som det er 150 da, fordi de er så brei, og så hadde du bare ett nedsett, så hvis du da akkurat ikke holdt 20 meter, hvordan skulle du da snu med de, sant? For det, klarte du da 20, så kunne du bare snu deg, og så gå tilbake. Og der følte jeg liksom, sånn som meg og deg, som på en måte egentlig var, vi hadde allerede sikret oss veldig gode poeng i Apollons, og vi hadde på en måte inne å klare finale det året i forhold til hva vi hadde gjort av gymløft på den tid. Men så kom liksom den der litt sånn pumpen i grepet og bare knocket ut de som på en måte
kunne gjort en grei figur det året. Så, ja. Jeg husker godt det, hvor jeg tok i de farmers den første gang. Det var sånn, nesten sånn, det må ha lagt på feil. For 120 kilo farmers, det var egentlig ingenting for meg, men ja. Når jeg knagde inn til låra, og ja, håndtaket var litt annerledes, alt var liksom annerledes da. Så, jeg fikk meg nedtur der, men neste gang jeg prøvde de farmersene, så var det fader og lett det var nå. Så jeg var veldig forberedt på at det her var tungt da. Ja. Nei, jeg måtte bare kommentere det, for jeg kom tenke på det når du sa det med den loven og avstand, og liksom hva konsekvenser det kan få for folk hvis de trener på gym med kortløpebane. For det at du kan være ganske sterk i grepet, men det er denne utholdenheten som da oppstår, altså pumpen underveis, og spesielt med sånn NSM-farmers, for det beveger jo seg hele tiden, sant? Så det blir på en måte mye verre, så utholdenhet i grepet er liksom, ja, det må ikke folk undervurdere da. Nei. Det lærte jeg meg jo egentlig ganske fort da. Så dra utstyret ut og løpe langt med lette vekter og ja, ikke gjøre samme feil igjen. Ja, ja, ja. Selv om jeg gjorde samme feil flere ganger, men det var litt for mye kutting av vann og litt for mye vann inn i kroppen på kort tid. Altså. Ja. Ja, akkurat akkurat det med, hva si, når du har variert med vektklassene, det er litt her jeg har lyst til å komme nå da. For det, når du da begynte med strongman, sant, så det er jo sånn, de fleste blir jo, eller ikke de fleste, men mange tenker på plussklassen da, når det er strongman. Og så, det er jo ikke alle som på en måte har lyst til å veie over 105, og det er jo ikke noe vits å veie 106 kilo å være med i pluss, altså. Jo, hvis du ikke er så høy, men sånn, da kan jo du i hvert fall være med 105 i tillegg, det er det poenget mitt er. Og ja, i forhold til plussklassen, det er sånn, noen er jo sånn, jeg skal være med i åpen med en gang, og andre er sånn, nei, jeg går innom minus 90, og så går jeg innom minus 105, og så går jeg jo kanskje opp i plussklassen. Hva tenkte du når du da begynte med strongman? Hva ville du være med på? Nei, altså jeg husker jo godt den dokumentaren om Arild Haugen, så tenkte jeg, ja, fy faen, det, ja, jeg så ikke på det som uoppnåelig uansett, men så da jeg leste treningsforum at det var 90 kilo-klassen og alt sånt, det veide vel ganske nøyaktig 85 kilo når jeg begynte, og da tenkte jeg det passet veldig fint, og skjønte ikke hvordan jeg skulle klare å legge på meg 5 kilo på et år da, men det klarte jeg jo fint da, og da så siden da så har det liksom bare vært 90 kilo som var i flere år, samtidig som jeg også var på kvaliken åpen og kvalifisert meg i 2015. Da veide jeg jo noen 90 kilo når jeg kvalifiserte meg, for da var det vel enda bare uka etter, tror jeg, i 90, eller to uker etter eller noe sånt, så jeg måtte være ganske redd. Ja, de var flinke til å få det til krasje, de der. Det var liksom ingen konkurranser over hele året. Og så bare akkurat tett rundt helgene der. Ja, det var litt kjedelig det, for da hadde jeg vel gjort det bedre på begge konkurransene, hadde vært litt avstand. Så det ble egentlig veldig stress for min del, men det gikk jo for sånn kveld, så. Ja, prøvde du deg, for du kom inn i NSM-finalen i 2015 for første gang. Husker den kvaliken, det var ganske vått oppe på, ja, i Gudbrandsdal der, nede i sentrum, så var det på Vinstra, ja. Ja, på Vinstra, så var det ganske vått når vi skulle velte dekk, og så noen brukte handsker, noen brukte ikke, og husker det var litt sånn kaotisk stemning, for alle var vant med at det var tørt, og akkurat de samme øvelsene på kvalik fra år til år, og liksom man drev og tok tiden og antall reps, og, men så når det regnte så måtte alle tenke helt nytt. Folk gikk fra 8 reps på 120 Apollons til 4 på grunn av det var glatt på stangen, sant? Det er jo, ja, jeg tror faktisk ikke jeg hadde mer enn 4 selv, og jeg bare tenkte at jeg skulle bare ta det rolig og ta 8. Ja. Og så hadde jeg ikke sjanse til bare glapp, og ja.
Jeg hadde på meg hansker, og hansken datt da. Det var bare kaos, og da ble jeg stressa, og så neste øvelse, og så gikk det Ja. ganske greit. Jeg må bare kommentere akkurat det her, for det er jo det jeg har lyst til, på en måte, de som skal begynne med strongman nå, må ta med seg da, at det nytter ikke å overtenke de prestasjonene de har gjort på trening. At hvis de har tatt Farmers 120 kilo i hver arm 20 meter, og de tenker jeg klarte det på 16 sekunder, så er det jo kjempebra hvis de har målt uken før at det var 18 sekunder. Men de må òg tenke på at de, når de kommer på konkurranse, så må de kunne tåle at en øvelse blir endret, eller værforhold tuller det til. Og da er det bare å holde hodet kaldt, selv om det sikkert er allerede kaldt. Så ja, det er viktig å bare få det til. Og der følte jo du klarte det, da. Siden mange stresset, og du kom jo da inn i den finalen på ganske lav vekt, som du sier. Det var noe 90 kilo du var, ikke? Ja, det er noe med det, og den øvelsen gikk dit, og så får du bare fokusere på neste. Selv om det er ganske vanskelig når du er veldig stressa fordi du har mista såpass mye poeng at når du er kvaliken med bare tre øvelser, så kan én øvelse ødelegge såpass mye. Da, i hvert fall nå som du var så ja, topp 15 var ganske jevne, egentlig. Så, og regnet verre, så kan jo alt gå galt. Da. Men hvis man bare tenker at det er en ny øvelse, det er bare å gønne på. For hver øvelse så er det mye lettere. Og det Ja. klarte jeg å gjøre etter hvert, da. Så litt tilbake igjen til de minusklassene. Altså, du Ja, du var med i minus 90 for første gang i 2012, var det du sa? Ja, Ja. stemmer. Og så, hvordan gikk det da på første stevne og deretter årene seinere? I 2012 så vant jeg de fire første øvelsene. Og så kom det til stein, og jeg hadde prøvd stein én gang før. Uten klister. Og så var det steinserie på fem steiner fra 100 til 160 kilo. Og da bomma jeg på 140 kilo steinen. For jeg var rett og slett ikke sterk nok i de siste 10 centimeterne, de overløftet. Selv om jeg sikkert kunne tatt 200 kilo stein og løfta fra bakken, men siste delen der så gikk det ikke. Og da var det ganske mange som var mye svakere enn meg i grunnstyrke, som klarte å løfte den steinen fordi de hadde trent på det. Så hadde jeg hatt et par treninger til, så hadde det gått. Og så mista jeg veldig mye poeng der. Så lå jeg vel på tredjeplass, og så ble det markløft. Og der også hadde jeg store forventninger. På 230 kilo, tror jeg det var for reps. Da hadde jeg tatt 10 på trening. Og så tenkte jeg kanskje at i hvert fall skulle gå med 10. Så klarte jeg bare 7. Men det var jo en hel dag hvor jeg hadde kutta litt vekt. Alt var nytt. Stressa. Mange i publikum. Liksom alt sånn der. Jeg klarte ikke å spise frokost. Jeg krampa meg opp, så ble jeg med 7 repetisjoner og en tredjeplass på første NM. Tror det var 26 stykker. Ja, og det er vi nødt til å kommentere òg. Altså, den tiden du var i minusklasse, sånn 2012 til, ja, til og med 2015-2016, så ja, da var det på en måte veldig mange med i minusklassene. Det var òg mange som var med i minusklasser i internasjonale konkurranser, så nivået i Norge den gang i minus var veldig høyt. Og du var jo med på å dra opp det nivået. Ja, jeg husker jo jeg og Andreas, da. Vi kniva jo om hvert eneste poeng i alle øvelser, både på NM, Europas sterkeste og verdens sterkeste. Det var liksom ja, det var ekstremt jevnt, da. Og da begynte jo folk også kanskje trene litt mer og tyngre, da. Så begynte jo Lloyd og Kjetil Finnes og kom opp der og sånn, da. Så da begynte det å dra seg opp veldig bra. Og det var utrolig moro. Han Andreas, for meg i hvert fall, jeg fikk ikke mulighet til å bli så veldig kjent med han. Han hadde jo ikke sosiale medier og holdt jo seg i minusklassen hele tiden, sant? Så du som fikk konkurrere mot han, kan ikke du fortelle litt om han? Hvem han er?
Han er en veldig spesiell fyr. Jeg har vært i utlandet med han mange ganger. På Europas sterkeste flere ganger. Verdens sterkeste. Så han er en veldig artig kar. Ekstremt dedikert. Han trener veldig smart. Som jeg fikk tatt med meg videre når jeg begynte i plussklassen. Han trente helt annerledes enn det jeg gjorde. Veldig mye lettere, så jeg skjønte ikke hvordan han kunne være så sterk på den måten han trente. Så vi trente egentlig totalt forskjellig. Og vi var gode på forskjellige områder, da. Så nei, jeg ble veldig godt kjent med han. Og en ekstremt bra politimann, så. Ja, det var veldig spennende det der å liksom se hvor mange ganger han vant. Og, altså, du hørte ingenting på et år, og så bare ser du et bilde av hvor han står og holder pokalen. Det var liksom, ja, han var drøy fyr. Ja, ekstremt utholdende, seig som bare det. Men ja, han er jo litt eldre og litt mer erfaring enn det jeg hadde. Han hadde trent markløft i nesten 10 år, og jeg hadde trent i 2 år, så det sier seg selv at det var som det var, på en måte. Så ja, fortell, før vi går over til plussklassen, så trenger jeg at du, hvis du har lyst til å fortelle litt mer om opplevelsene dine i verdenstoppen og Europa i minus 90. Hva konkurranser var du på, og hvor, og hva fikk du gjort der? Min første internasjonale var vel en sånn, ikke noe sånn veldig seriøs, men det var en konkurranse i Danmark som jeg kom på andre plass i. Target, et eller annet heten. Det også var litt gøy da, å konkurrere mot utenlandske folk. Og så ble det vel ikke noe, trente jeg ganske bra fram til NM. Så kom jeg på andreplass igjen, og da ble jeg og Andreas sendt til EM, begge to. Så da hadde vi bare hørt om de utøverne, hvor vanvittig rå de var. Så jeg var veldig fornøyd med å bare være invitert, da. Så målet mitt var jo ikke komme sist, men så endte jeg jo på andreplass første gang. Og vant Steinserien, så det husker jeg veldig godt. Og så var det vel VM samme året. Mye tull med øvelser, og poeng var helt annerledes regna. Det var ingen som fikk vite hvilken plass du kom på til hver øvelse. Ingen sekund. Du fikk aldri vite hvor mange sekunder du brukte på det og det. Aldri noen gang. Og plutselig så var jeg og Andreas i finalen av, det var 50 stykker eller noe sånt. Så var det fem, nei, 6 stykker som kom i finalen. Det var vel jeg og Andreas, og så 3 fra Finland og 1 fra USA. Og ja, det var veldig sånn korrupt opplegg, da. Men jeg endte på en femteplass der. Jeg var egentlig misfornøyd, for det var gode øvelser for meg. Så jeg, ja, veldig misfornøyd. Men Andreas vant jo. Og ingen visste hvem som vant før seint på kvelden. Det var jo i 2 dager der, vel, så jeg fikk jo vite seint på kvelden, og ingen anelse om tid eller noen ting, så. Så han kunne ikke få mestringsfølelse med en gang etter, altså konkurren, han måtte da vente på hotellrommet eller hvor som helst, altså før han fikk liksom, ja, du vant. Ja, det var litt kjedelig, altså. Du kunne jo tenke deg til litt, da, fordi det var jo markløftrepetisjoner, som både jeg og Andreas var helt i toppen i, og stokkløft var jeg vel at jeg vant. Og så, ja. Så du kunne tenke deg til sånne ting, men det var arm over arm. Skulle vi dra en svær buss. Og så var det et kumlokk midt i der som alle stoppa på. Og noen kanskje klarte 1 centimeter mer, da, og noen, ja. Og da hadde jeg ingen anelse, og så var det jo litt øvelser på tid og sånne ting, da, så det var helt umulig å vite.
Men jeg var i topp 6 da, så det var jo målet mitt. Ja. Men det var veldig gøy at Andreas vant, selvfølgelig. Ja. Hvor år var dette, sa du? Det var 2014. Ja. Ja, det er heftig. Det var i mai 2014, da. Ja. Ja. Så var det jo VM, det er jo flere forskjellige forbund da. Det var en Champions League, VM også i 90-klassen, samme året. Da var ikke Andreas med, nei, den tredje delen. Og da vant jeg jo. Ja. Så det er jo helt enormt. Hvor mange var med der da? Det var 14 i finalen, 12 eller 14. Ja. Måtte kvalifisere seg på forhånd på løft da. Ja. Ja, det er jo en grei måte å gjøre det på. Slippe å reise folk fra hele verden med, og så får de bare være med på to øvelser og så rett hjem igjen, liksom. At de kan... Ja, det er jo veldig kostbart da, som... Ja, det går jo mange, mange tusen, altså. Og med fly, hotell, mat og... Ja. Gjerne ha med deg noen og... Ja. Så det blir veldig kostbart hvis du skal konkurrere flere ganger i... Ja. Så det var en fin måte sånn sett da. Ja. Ja, altså folk som skal høre på nå, vi må nesten gi dem litt tips og råd. Du sitter på ganske mye, altså du har jo vært i alle størrelser, 85 kilo til nå, nå veier du 120 kilo. Så når du da har vippet mellom plussklassen og minus 90, altså hva, hele, altså de siste ukene, altså hvordan planlagte du de forhandlingene? Det, altså når man går i plussklassen da, og prøver å gå opp i vekt, så drar du inn ganske mye vann. Og det er jo lettere å få det ut enn å få det inn for min del da. Og det er kanskje... Ja, det følte jeg som en ulempe, for jeg ville jo legge på meg på en måte. Men, og da var det veldig lett for meg å gå ned i væske. Hva var det jeg veide? Jeg tror jeg veide 106 kilo og gikk ned til 90 kilo. 90,3 gikk ned 15 kilo på 12 dager. Så da begynte jeg allerede å spise mye mindre. Bare rent fett. Da en del brokkoli. Ja. Uten krydder, uten saus og litt ris. Og så siste dagene var det kun kjøtt. Det var ikke noe karbohydrater. Ja. Så 3-4 timer før innveien da, så veide jeg 4 kilo for mye. Hvor mange? Ja, det er ganske mange kilo. Da begynte jeg å bli litt stresset. Jeg hadde jo planlagt å gå i basketball da. Ja. Sammen med Jon Emil. Ja. Han skulle stille 105-klassen. Mm. Så vi satt i basketball i flere timer. Satt en førerkort og skrapet av meg svette hele tiden, så det kom mer og mer svette. Og hadde med badevekta og ja. Ja. Så det gikk jo til å veie inn på 90,8, kunne veie 90,9. Ja. Så de to siste dagene så spiste jeg to quick lunch og drakk bare litt vann. Hvorfor akkurat quick lunch? Det var vel egentlig, det var veldig glad i quick lunch akkurat da, og så er det en kjeks da som kanskje veier mindre, så det føles ut som å få mer i stedet for melksjokolade som veier 200 gram. Ja. Og så er 200 gram i quick lunch er jo mye mer volum da. Ja. Så det var vel egentlig sikkert det jeg tenkte. Og det samme gjorde jeg og Jørgen Aukland, og quick lunch der også. Men hva, for det, da måtte du ha litt carbs da på slutten, eller hva, hvorfor ikke riskake liksom? Det var vel det at jeg drakk ganske lite vann, fordi jeg begynte å bli ganske nervøs for å ikke klare det. Ja. Og hvis jeg skal spise riskaker, som er, ja, putter du en riskaker i munnen og ikke drikker vann en hel dag, så må du nesten presse ned. Så det var vel noe med det. Ja. Og banan veide mye, så jeg tenkte jo egentlig på alle mulige matvarianter. Det gjør jeg. Så skulle du på en måte bare lure deg selv at du spiste noe? Du ville på en måte ha færrest mulig gram? Du skulle bare... føler at du fikk mat? Ja, det var vel egentlig det, og jeg fikk veldig vondt i hodet når jeg dro ut så mye vann. Så var det vel også for å få inn litt grann... Jeg merket at det føltes nesten som det bare...
den energibusten av to striper med quick lunch. Og jeg fikk jo merke det godt dagen etter med kramper og sånn da. Selv om jeg veide 103 kilo når jeg våkna. Oi. Etter frokost da. For, fra 90,8 til 103 kilo på 12 timer. Ja. Ja, det er ganske dreit. Hva, klarer du det med vann og salt og karps, eller bruker du noen sånne vann med elektrolytter, sånn Powerade og sånne ting? Altså, hva fikk du gi deg? Jeg gjorde en del Powerade, men det var egentlig mest vann. Og jeg følte jeg bare drakk og drakk, og jeg tisset jo egentlig ikke. Så kroppen sugde vel egentlig opp alt vannet, og kroppen skjønte jo egentlig ikke hva som skjedde når jeg var på vei ned i vekt, og så skjønte man ikke hva som skjedde når jeg skulle opp igjen, og så jeg følte meg ekstremt god form, at jeg bare var så sinnssykt klar. Jeg hadde så pump at jeg gikk ned til halen der, og så merket jeg jo at det begynte å gå dårlig. Første øvelse var vel farmers og en sandsekk, og grepet begynte å svikte på en ganske lett, jeg tror det var 130 kilo, det var bare to ganger 15 meter, og det var egentlig veldig lett for meg. Men jeg merket at det begynte å svikte da, fordi jeg hadde fått inn såpass mye vann på kort tid. Og så skulle jeg bære den sandsekken, og stresset meg veldig, veldig opp på det. Men så, det gikk jo fint med de andre øvelsene, jeg vant jo til slutt. Og... Ja. Men jeg merket markløften, der hang jeg nok en 40 kilo under på maksløftet, som var siste øvelse da. Som jeg ellers ville gjort. Ja. Hva tok du da? Jeg tok 310 kilo, som var vinnerløftet da. Ja. Det er veldig, veldig lett da. Og så skulle jeg prøve verdensrekord på 335 kilo, og da... Da hadde jeg allerede vinn i Norges sterkeste, som hadde vært målet mitt i alle år, så egentlig kroppen min bare satt seg i en modus at nå er vi ferdig. Ja. Da rikket jeg ikke 335 kilo, som jeg hadde løftet 345 på trening før. Så. Ja. Det året du vant minus 90, hvor mange poeng vant du med, husker du det? Det husker jeg faktisk ikke, men det er ganske lett å finne. Ja, men det var ikke sånn kniving? Nei, det var litt grann, for jeg bommet i første øvelse. Okay. Og så var det Lloyd da, som kom på andre plass, som egentlig kom på andre plass i de øvelsene jeg vant. Da. Oh, ja. Så det var jo ikke så mange poeng som skilte egentlig. Men jeg hadde vel ikke trengt å vinne siste øvelsen i hvert fall. Ja. Og pressøvelsen, som var en medley, med hantler for reps, så der bare stoppet jeg opp. Jeg visste at ingen hadde jo sterkere meg der, og så hadde jo kontroll, egentlig. Ja, for det, før vi liksom kommer inn på alt dette med grunnstyrke da, så kan vi snakke litt om pressstyrken din selv i minusklassen. Altså, når man veier lite, så kan man klare litt i markløft spesielt. Du kan være god i farmers og stein og litt sånn rygg-events. Loading kan gå ganske greit. Litt sånn teknikk, øvelse, arm og varm, hantel, og så videre. Men du klarte å holde pressstyrken på et ganske drøyt nivå når du veide 90 kilo. Altså, hva løftet du da? Og, jeg husker egentlig ikke alle rekordene mine og akkurat hva jeg veide der og da. Jeg veide jo alltid en del mer enn 90 kilo. Men jeg vet jo, jeg har presset 160 kilo striktpress når jeg konkurrerte i 90 kilo-klassen. og jeg pushpresset 180 kilo. Ja. Og da veide jeg vel en sånn 100 cirka. Ja. Men da var jo du 90 dagen før, sånn, så du på en måte... Det er jo ganske drøyt. Det er jo det de plussklassen løfter, så det, ja. At det går an. For du er jo ikke så lav. Du er 1,80. Ja, 1,81. Ja, det er jo, ja, det er helt imponerende. Det er egentlig en perfekt høyde å være i 90-klassen, egentlig. Ja. Ikke noe høyere. Nei. Jeg så hvertfall på VM og EM, så var stort sett jeg den høyeste. Ja.
Ja, for du kostholdet ditt nevnte du litt, sant? Du spiste brokkoli og kjøtt og kuttet ned på risen når det nærmet seg konk. Men har du noen sånne generelle slankeråd til folk som hører på? Nei, som å slanke seg, ikke å hive ut vann av kroppen, men det er lurt å begynne mye før, selvfølgelig. Ja. Det er bare å spise rein mat. Bare litt mindre. Prøve å få i deg litt mer proteiner enn fett og karbohydrater, da. Du trenger jo alt, altså. Du må jo bare finne en balanse. Og kroppen min og kroppen din tar jo helt vanvittig forskjellig, da. Så nytter det ikke å høre på hva andre sier, da. Det fant jeg jo veldig fort ut om at jeg kan jo ikke spise sånn som han. For det ligger ikke jeg på med. Jeg må spise mye mer enn han, og han må spise mindre. Så man må bare finne en balanse, og det tar tid. Skal du bli sterk, så tar det tid. Jeg har jo trent hele livet. Begynte med benkpress da jeg var 12 år, så presstyrken har jo alltid vært sterk. Da jeg var 16 år, så tok jeg vel 110 kilo i benkpress. Det var ingen andre som gjorde det i klassen min. Nei. Det var noen som klarte 50 en gang, så Ja. Nei, det er jo greit det. Så du på en måte, du har ikke noe, du har litt sånn konkrete råd, men litt mer at det er litt mer avansert enn det folk tror, at de er nødt til å finne ut litt hvor mye de forbrenner, hva type mat de reagerer best på i forhold til hva energi de får ut av maten og sånne ting. Men altså sånn sauser og sånne ting, det er vel greit å kutte når du skal ned i vekt. Ja, men det er også det, gjerne det som gjør at du klarer å spise maten, da. Nå har ikke jeg prøvd så mye sauser uten kalorier, egentlig. Men skal jeg spise ren mat, så må jeg ha litt saus til. I hvert fall hvis jeg har lagd måltid dagen før og spiser dagen etter, så må jeg bare ha saus. Så man må bare tenke litt selv og prøve seg fram. Høre på det beste og finne en egen variant av det du får av informasjon, da. Ja. Nei, men veldig good, veldig good. Ja, når du er plussklassen da, vi snakket jo om når du endelig kom inn i Norges seksmannfinale i 2015. Hva plass kom du på? Hvor var din erfaring i finalen, og hva tenkte du etter det? Jeg kom på 10.-plass av 12 som var i finalen, så det var jeg egentlig veldig fornøyd med. Første øvelse var å dra en lastebil. Noe jeg hadde jo prøvd det før, men ikke noe så tungt som det. Så når vi veide 99 kilo, var det vel jeg veide da. Skulle dra en lastebil, så var det vanvittig tungt. Jeg kom jo ikke i mål. Det var flere som ikke kom i mål, husker jeg, men og jeg hadde jo ikke noe teknikk i hele tatt. Selv om jeg var god i grunnstyrke, så hjalp ikke det. Jeg hadde ikke trent mye lastebil, kanskje 4-5 ganger før. Så det var ekstremt tungt. Jeg brukte så sinnssykt mye energi. Og så var det neste øvelse joke. Og der kom jeg jo i mål. Det var vel 380-400 kanskje. Jeg husker ikke helt nøyaktig, men Sikkert noe rundt der. sånt, ja. Så det var jeg veldig fornøyd med. For joke var egentlig min dårligste øvelse når jeg gikk opp i plussklassen. Men det var fordi jeg fikk så fort betennelse i leggene, så det ble uteblei, da. Og så behandlet jeg det, og så gikk det over, så ble det faktisk en av de beste øvelsene mine til slutt. Men da var det jo aldri joke i konkurransen, nesten. Så det skjedde jo det. Så da kom jeg på 10.-plass. Så det ga jo mersmak det året etter, så klart. Og da helt til jeg var mye tyngre neste år. Ja. Og neste år, altså 2016, da var du ikke med i minusklasse? Nei. Nei, og da fikk du muligheten til å veie litt mer når du skulle stille på kvalik. Ja, jeg tror jeg veide sånn 118 cirka. Og det utgjør jo litt ekstra power, så ja. Ja, det gjorde det. Så jeg veide vel 118 når jeg dro hjemmefra, for jeg var på Vestlandet en uke før.
Og så gikk jeg ned, så jeg veide 112 kilo på kvalifiseringa. Fordi ja, jeg tenkte at jeg kom til å gjøre det mye bedre enn forrige år, og var veldig stressa for det, da. Så jeg spiste lite og Så jeg veide 112 kilo, i hvert fall på konkurransedagen. Ja. Ja, det er jo bra det med 112 kilo og femteplass i plussklassen. Det er imponerende. Ja, jeg var jo den letteste, så Og fikk en del poeng i markløftet i hvert fall, og powerstairs. ja, hva dro du i markløft der da? Da dro jeg 360, og jeg hadde trent ekstremt bra markløft fram og til. Jeg trodde de andre skulle dra da, mye mer. Og jeg vet at jeg i hvert fall hadde dratt 380 om jeg hadde fått mulighet, men sånn ble det jo ikke da. Nei. Har du tenkt mye på det, på den konken i dag da, i forhold til ja, kan komme litt inn på ja, du lå det opp, du lå ikke helt opp med en gang etter det. Du var Nei. med på litt grann stevner etterpå. Ja, jeg var jo på Strongman-cupen og kvalifiserte meg egentlig til Norges sterkeste mann året etter. Jeg var på ja, den cupen vi var på sammen i Troms der. Ja, da reiste jo meg og deg opp i lag fra Tromsø til Nordreisa og skulle dele bil i lag med noen. Husker Ja. du bilturen? Ja, jeg husker Espen Aune kjørte, og Dinge satt ved siden av foran, og jeg og du og Tommy Solheim i baksetet. Ja. Ja, tre stykker på 125 kilo i baksetet. Det var trangt. En svingete vei langs sjøen, og det var jo 3,5 timer å kjøre. Bare husker jeg kjente svetten fra armhulen dryppe opp på skulderen Ja, det var ekstremt klamt. Ja, nei, den turen den glemmer jeg nok aldri, altså. min. Nei. Og så, ja, og der på den konken, husker du noe spesielt med de første øvelsene? Jeg husker det var en trøkkel som jeg var ganske sikker på å komme på første eller andre plass på. Ja. Selv om jeg hadde trent veldig mye trøkkel da, og følt meg veldig god og hadde bra teknikk. Så når jeg gikk ut, så husker jeg faktisk Espen Aune sa på høyttaleren at jeg hadde ekstremt bra teknikk. Men det var så tungt. Jeg vet ikke hva som skjedde. Nei. Men så var det jo noen andre som slo meg der, husker jeg. Så Ja, det var noe kjent der. Ja, det er jo litt sånn, og det kan jeg si siden vi snakker om det. Altså, truckbull er jo på en måte, du har jo nevnt det litt, at du må veie litt. Og så må du være, altså, det nytter ikke å ha superstramme biceps og skuldre. Du må på en måte være veldig myk i armene og kunne hente tau ganske raskt før tauet begynner å slekke. Sant? At det skal hele tiden være stramt. Så hvis du på en måte er litt sånn massiv, sånn som du er, sant? Så er du litt stiv, og så du kan trekke, så du får sånn, du får ikke helt strammet opp før det begynner å ta deg igjen, sant? Og det er på en måte der, det er mange som har god teknikk, men de der skikkelig lange dragene, det er dag og natt. Jeg vurderer å lage en liten sånn teknikkvideo på det, for å vise folk litt, men for det er akkurat den øvelsen der har jeg på en måte knekt koden på da. Men det er òg litt sånn genetisk at du må ha på en måte kroppen til det. Men likevel så er det en sånn, det er mye poeng å hente der, sant? Altså det er mange som tenker sånn at jeg må ha 350 mark for å gjøre det bra. Men du får jo like mange poeng i truckpull som i markløft. Så det er jo egentlig ja, mer ikke sant? stoltheten det går på en måte. Altså, vi har jo, altså Rikard Søyland var jo på en måte en legende på akkurat det der å hanke inn poeng. Så han har jo en grei grunnstyrke, da. Men jeg var jo liksom ja, 5%, 10% sterkere enn han i alt av gymløft. Og da er det lett for meg å tenke jeg skulle slå han i strongman-konkurranse. Og så kommer han inn og hanker inn fjerdeplass etter fjerdeplass. Fordi han er så god i strongman-øvelsene. Så dere som har lyst til å begynne med strongman,
Tren strongman også. Ikke bare mark, benk, bøy og tro det er godt nok. Det er mitt tips. Det er helt klart. Altså på den punken oppe i Nordreiser, så etter tre øvelser så ledet jeg den punken, og det var jo litt med at det kom strongman-øvelser først. Sant? Og jeg, de hadde jo egentlig, sånn, jeg har jo prøvd å komme inn i NSM-finalen 1000 ganger, sant? Så jeg har jo trent en del strongman, så derfor, det er deres poeng, at derfor ledet jeg og gjorde det bra, og Tim den gang hadde jo 50 kilo mer mark, vel det, enn meg, sant? Og strikt presset 40-50 kilo mer, sant? Så det er på en måte, det er det som jeg er, at tren begge deler, men ikke glem York, Farmers, Deck, Stein. Det er utrolig viktig. Men heldigvis så, og det var litt spesielt med den konkurren, det var jo 7 øvelser. Altså, hadde det vært 5, så hadde jeg på en måte fått litt utdeling, men det ble jo bare tyngre og tyngre øvelser etter hvert. Så da begynte jeg å dette ned igjen. Så jeg, du tok meg igjen likevel, Tim. Det gjorde du. Ja, jeg ledet jo frem til siste øvelse. Var det vel, eller? Ja, noe sånt. Ja. Neste siste øvelse, og så kom det carball, og jeg hadde jo ryke leddbånd og sener i venstre armen. Oi. Så der, ja, jeg husker ikke om jeg kom sist eller neste sist, eller ja, i hvert fall en av de siste da. Det var jeg litt forberedt på. Ja. Så da mistet jeg seieren da. Ja. Dag Rune så vant. Ja, han vant vel med et poeng og sånt. Ja, den konken der, jeg kommer aldri til å glemme. En ting er bilturen, men en annen ting var også, det var jo helt sånn jatsi. Plutselig ledet han, og så ledet jeg, og så ledet, altså det var liksom helt sånn der spesielt, og så var det 7 øvelser på 2,5 time, og Kjartan gikk rundt med sinnssykt noko-kick, han hadde sikkert råket 20 noko-bokser, og så gikk han rundt, kom igjen nu gutter, kom igjen, kjør, er du klar nu, kom igjen! Og alle bare sånn, kan vi få pause, vi skamsyr i lårene etter truckbull, og de bare, nei, publikum står fri, så er vi med ut på. Det var, altså. Ja, jeg husker det til truckbullen, så jeg, det er vel første konkurranse som jeg ikke har fått igjen pusten. Ja. Når jeg skulle ut og løfte Apollons, siden jeg kom litt bak i truckbullen, så skulle jeg jo tidlig ut i Apollons også. Jeg var ompusten, og jeg hadde fortsatt syre i låret. Det var vel 130 kilo eller noe sånt på reps. Jeg tror jeg klarte 4, om jeg ikke husker det riktig, og fikk delt første base med noen. Og den var jeg liksom sikker på at jeg bare skulle kanskje ta 5 reps på, og så bare safe inn på en måte. Men ja. Det var helt ødelagt. Og denne pollen som sto jo i sol, liksom, så den var jo sånn skikkelig glatt metall. Og så hadde du liksom pump fra det der strongman-tøv i truckbub, så det er liksom, og det er det folk som skal begynne med strongman må liksom vite det, at disse forholdene som vi har liksom snakket om, at det er så mye som påvirker prestasjonen, og du må bare resette deg, og ja, noen arrangører er veldig sånn at de vil at publikum skal se størst mulig tall, sånn Norgesrekord, så de gir utøverne hva skal jeg si, nesten egen vifte, og gir dem mat, og liksom kjøler det ned, og så får heller publikum stå og vente for å se de klare 400 mark. Mens andre er sånn at, nei, her skal det være et show, så da skal ikke folk vente mellom øvelsene, sant? Og det er jo opp til arrangøren, og det er jo greit, men det er ikke så lett alltid å vite hva vi kommer til. Nei, det er det. Jeg har jo vært på Champions League og World Cup stevner i åpen klasse også, hvor det går over flere dager, da. Og du sitter hele tiden og venter på TV. Sånn som i India, da, så var det så ekstremt varmt, det var over 40 grader, så skulle vi begynne 4 om morgenen. Vi dro fra hotellet klokka 3 om på natta, kjørte bussen og var sinnssykt rett, og kom vi dit, og så var ikke konkurransen igjen for 10 om morgenen. Oi. Da har du jo motsatt effekt, da. Og så har du en øvelse klokka 10, og så er det en klokka 12, og så plutselig er det en klokka 4 igjen, og så det er også veldig sånn, ja, når du ikke vet noen ting. Men det er jo litt bra, da, så. Ja. Og når du da blir hevet litt rundt, hva mat pleier du å ha med deg på konkurranser for å holde liksom motoren i gang? Jeg har sjelden med meg noe eget. Jeg er egentlig veldig glad i
hamburger på alle mulige steder, så det har vel egentlig blitt mye av det. Men hvis en konk er lang, da, du kan ikke reise til en banner da, alltid. Noen ganger kan du det, men... Ja, nei, altså, husker jo... Når man dro til Russland og sånn, så er det liksom planlegger på en måte, mellomlandinger, at du skal spise da og da, men... Så er det ikke alltid få i selskapene til å levere og ta med deg alt mulig heller, da. Så det har jo egentlig sjeldent hatt med meg noe mat. Jeg kunne ha kjøpt bil i Norge. Ja. Da har det jo som regel blitt noe som er lett å få i seg for meg. Det er makaroni, bogeskinke og litt ketchup. Det går ned. Det er det eneste som funker for meg. Så skal jeg begynne å ha tørr ris og karbonade der jeg stekt i går. Så må vi ha denne sausen igjen da, og nei. Så det er egentlig bare å finne noe man klarer å få ned lett selv da. Og det trenger ikke være det samme som jeg eller du ja. Får ned det. Nei, det er jo det som kommer mer og mer frem. En ting du sier det, men jeg begynner å erfare det selv også. At, ja, at det er forskjellig. Hva som funker for folk, både med tøying og med kosthold og hvile og treningsmengde og egentlig alt. Så jeg har et par spørsmål jeg har lyst til å ta. Jeg tenker på, ja, når var du egentlig lå opp eller pause, alt dette sånt, jeg vet jo ikke det helt selv. Du bare vært litt stille. Hva... Nei, altså det begynte å bli ganske mye skader da, fra ja, når jeg var i Indien i april 2016, når jeg røyk leddbånd og sener og sånn, og så begynte jeg å få strekk her og strekk der, og sånn småavlinger her og der, og så var det vel en uke eller to etter den konkurransen jeg var på i Tromsø, så var det Østfold Akershus sterkste mann. Så skulle jeg bare være dommer. Ja. Og så hadde jeg med meg treningsbaggen, og så ble jeg plutselig med. Ja. Og da, ja, som jeg ikke var forberedt på, jeg landet på morgenen, klokka 5 om morgenen fra Mallorca, og så hjem og sove et par timer, og så rett opp til Sørumsand igjen. Så det var veldig urutinert på en måte, men så var jeg jo giret på den konkurransen, og jeg som startet å arrangere Solaksjøs sterkste mann. Ja. Så ble jeg med der, og da fikk jeg noen rift i bicepsen, vennene av stokk. Det var jeg og Jon Olav som... Jon Olav slo... Jeg tror jeg tok 140 kilo, og så ga jeg meg. Da tror jeg Jon Olav tok 150 og... med det. Så var det jo markløft der, og husker jeg, da kjørte jeg... Da var vel ingen som klarte mer enn 3-10 med sånn i mark, og så var neste 3.30, og da hadde vi jo to repetisjoner vanvittig lett, da. Ja. Så da var jeg i ganske god form. Det var på mange ukene før Nordreis-konkurransen, så dro jeg jo 385 på trening. Så jeg hadde jo en håp om 400 kilo, men så... Ja. Ja, å leve av å løfte strongman, og jeg jobbet jo litt rann, og fikk jo en del spons gjennom World Cup og sånn, men også, det var alt for lite å leve på, og jeg bare tenkte, nå må jeg begynne å jobbe. Ja. Så det ble vel egentlig bare mer og mer jobbing, og ikke en eneste treningsøkt på siden 20. juni 2017 til januar 2019. Ja, for vi snapper jo litt i dag, og jeg husker litt sånn 2018 at du var litt mindre. Men nå er du jo kommet deg opp på bra size, 120 kilo, og sett noen videoer, snaps, hvor du løfter ganske mye. Har du planer om comeback? Jeg har jo ikke noen planer om det, men så man savner jo, og... løfte tungt. Når man gjør det, så kommer man automatisk litt i kontakt med de man har løftet tungt med. Da begynner man automatisk å savne det man har da. Før konkurranse, hvor man tuller
deler mye og drar på konkurransene og er sammen. Liksom bare gutta spiser, prater og tar seg en fest etterpå. Så sammen favner så klart det, men om man ikke er sterk nok til å konkurrere, så er ikke det noe gøy å komme på konkurranse når man har vært i ganske god form også, da. Så. Ja, det... Men jeg jo egentlig ganske sterk nå, både i markløft og press, selv om jeg har en skade i skulderen. Jeg har en stene som er delvis avlevet. Oi. Som holder på plass den kula. Det går fire sener ut ifra den kula, så akkurat som et kors da. Så den ene er delvis avrevet, og det gjør ganske vondt, for da har den strekt seg litt, så da gnager den inne i beinet på en måte. Nå har det begynt å dra seg litt tilbake igjen. Ja. Så jeg, akkurat når vi ringte, så sto jeg i dusjen, så jeg akkurat tatt en pressøkt ute her. Så det ikke ut, så det var så mye skader i den skulderen der, når du står og strikkpresser 160 kilo. Nei, men det ser jo faktisk mye lettere ut på video da, i hvert fall sånn som jeg løfter, som er veldig eksplosiv. Jeg hører hele tiden at hvis jeg har tatt markløft for eksempel, oi, vi fader det er lett, det ser ut som det kunne lagt på 20 kilo til, så vet jeg med alle de løfter jeg har løftet gjennom tiden at ja, kanskje 5 kilo, det er maks til liksom, så ja. Til om det ser veldig blitt ut. Ja. Ja, så, men hvis vi skal ta ja eller nei eller kanskje, altså, kan det hende det blir et comeback? Jeg kan ikke love at det ikke blir. Nei. Det kan jeg ikke. Jeg får jo egentlig daglige meldinger. Om skal du stille på Bingo Power, skal du stille på NSM, skal du ditt og datt. Det er jo veldig fristende, men med to barn og samboer og hus og firma og sånne ting da, så tar det veldig mye tid. Ja. Selv om jeg selvfølgelig skulle alltid klart det. Men det er jo ikke bare de 2,5 timene jeg er borte på trening som er... Det er jo hvile, all den maten, resten av huset må tilpasse seg meg på en måte, som egentlig gjør det fra før av med jobben min da, så føler jeg liksom at... Det blir litt vanskelig, men nå begynner jeg å komme i en rutine hvor jeg klarer å spise det, ja, få i meg det jeg skal uten å tenke for mye. Så akkurat nå så er det jo en god periode, men ja. Da setter vi kanskje på den da. Vi kjører på pitte litt til, brenner gjennom de fire største øvelsene. Hva har du klart i de, og hva har du lyst til å klare nå fremover? Vi kan jo begynne med markløft. Så har jeg jo tatt to repetisjoner på 385 kilo. Og da tror jeg faktisk at vi klarte en del. Så vi regner ut det i en sånn kalkulator som jeg har fått av en som driver et gym som jeg kjenner, så tilsvarer det over 400 kilo. Så det var veldig synd jeg ikke gjorde det. Ja. Men jeg har i hvert fall dratt det 385. Det var med drakt. Og så har jeg dratt 360 rimelig lett uten drakt. Så det er 345 kilo på 90 kilo kroppsøkt da, med drakt. Ja. Så det er vel det markløft og knebøy. Så var jeg vel på 320 med knebind. Og der også var det veldig... Jeg trente egentlig mer i markløft, og da var jeg veldig sår i korsryggen og bakside lår når jeg skulle trene knebøy, så den ble jo underprioritert. Men en liten periode så trente jeg ganske mye sånn safety squat, og da økte jeg vanvittig mye, og da holdt jo marken seg litt nede. Så da var det 320 eller 325, for det stanget var jo 25. Ja.
Og det var egentlig ganske lett. Og kroppen min er egentlig bygd ganske for knebøy da. Det er exakt. Så jeg var egentlig ganske sterk den. Jeg hadde en avrivning i 2014. Og den merkte jeg hver gang jeg begynte å komme i form, men ikke på safety squat. Ok. Av en eller annen grunn, så fant jeg det ikke på samme måte. Mm. Og benkpress har jeg tatt en del repetisjoner på 225 kilo i smal benk. Jeg har egentlig aldri testet maksen helt der. Nei. Vi trente veldig lite, det var en liten periode. Ja. Jeg hadde ikke trent benkpress på kanskje 2 år. Mm. Og så tok jeg 160-170, så tok jeg 10 kilo mer hver uke opp til 225. Da, så jeg merket jo hvor mye skulder, press og triceps har jo gjort så den holdt seg ganske bra. Mm. Det er de tre store, den fire siste NM er over hodet. Ja. Jeg har jo tatt 180 kilo ganske lett i kurspress. Og det prøvde jeg jo egentlig aldri på maks når jeg veide mye mer. For da trente jeg jo på en helt annen måte. Så jeg fikk ganske mye tips av Arne Haugen før NSM 2016. Ok. Med trening. Selv om man ikke skrev noen ting, så kom man bare med innspill til hvordan kroppen min kanskje fungerte bedre. Med å løfte sånn i forhold til sånn. Selv om det kanskje ikke funker for han, så funker det kanskje for deg da. Mm. Så jeg føler egentlig ikke at jeg har fått løftet maks i noen øvelser, sånn 100%. Men jeg har jo tatt 171 kilo i Apollons, da var det vel rundt 100 kilo. Ja. Og Apollons, altså den Bingo Classic-konken, den i mine øyne er jo lagt opp til at du skal gjøre det bra. Så ja, hvis du kjenner at det kribler fremover, så håper jeg du stiller. For jeg har lyst til å slå deg i jok. Så, neida. Men jeg har fått et litt gøy spørsmål her. Er Apollons grunn til at Ole Martin Kristiansen ikke stiller på Bingo Classic? Ja. Ja, det må jo være det. Nå har det jo blitt tynnere å se. Ja. Nå klarer han sikkert ikke å vende. Han har ikke kvalifisert seg til Norges sterkste sykkelhjelm enn Apollons. Så det er nok grunnen det også. Ja. Neida, vi får se. Kan jo hende han også sprekker. Det er jo alltid spesielt år, så jeg tror jo når det først blir konkurranser at det, kanskje folk savner det litt. Ja, det er noe med det. Neida, den bingo-konkurransen, den er jo, det er gode øvelser for meg da, så så hadde det vært i 2017, så skulle jeg nok slåss om seieren der. Ja, uten tvil, uten tvil. Ja. Siste før vi avslutter da, hva er det gøyeste med Strongman? Nei, altså, alt er jo gøy på en måte, men det kiler jo hele kroppen på en måte når du skal på en konkurranse da. Mm. Med veldig mye publikum så får du et adrenalin, mm. og du bare har lyst til å gjøre det så godt som mulig da. Mm. Så du går over fra kanskje å være en person som er sånn, på slutten gjorde jeg egentlig ting bare for meg selv da. Brød meg egentlig ikke en dritt lenger. Nå som jeg gjorde i starten så brød jeg meg egentlig om hva alle andre tenkte når jeg løftet. Mm. Og så gikk jeg heller over til at jeg har satt meg mål, det skal jeg gjøre på en måte. Mm. Men så når du har masse publikum foran deg, så glemmer du egentlig alt, og du har bare lyst til å gi alt for at de også skal få noe ut av det da. Jeg husker jo i Portugal i 2014 eller 2015, så var jeg på Champions League-stevnet i åpen klasse. Jeg veide 89 kilo den dagen Sven ringte meg, på en torsdag. For jeg skulle på NM i enkeltøvelse den lørdagen. Oi. Og
så sa jeg nei, jeg skal på en annen konkurranse. Nei, hva skal du ha? Så, så ble jeg med dit da, så var det 92 kilo. Og jeg står der på 92 kilo med Martin Willauer, Radikowski og Katona, de som veier 140-160 kilo. Og da tenkte jeg at nå må jeg liksom gjøre det enda bedre enn normalt da. Mm. Og det ga meg skikkelig kick. Så jeg husker, det er en sånn opplevelse jeg husker var midt i vårt da. Så er det jo alltid samholdet som alle støtter alle. Etter konkurransen så er det, det er alle noen som mobber. Det er mye tull. Det er det, at du har blitt tjukk og du er tynn og det er veldig moro, alt det der. Så det er alt det samholdet, tullet og adrenalinet som er det gøyeste med det. Ja, jeg er helt enig. Jeg liker jo å trene også, men det er ikke sånn at yes, nå skal jeg ut i regn og løpe med farmers. Det er ikke alltid det, altså. Nei. Da er det mer moro at nå er konkurransen over og gjort det bra og ha en fest med alle gutter og snakke om alt som har skjedd fra forrige gang vi møttes til det møttes igjen. Det savner jeg utrolig masse, faktisk. Ja. Ja. Ja, jeg må jo si det samme selv, for det har ikke blitt så mange konkurranser på meg i det siste, så altså treningen blir på en måte litt mer den der at jeg har glede i livsstil, sant? På en måte det å være stor, det å være sterk, gå og trene, spise litt annerledes gjerne. Jeg synes på en måte det er sånn, det er gøy, men det, de der opplevelsene som du snakker om, på en måte når du er ute og reiser og det skjer ting, og du får litt sånn superhuman effort, du bare nødt til å prestere, og så klarer du det, sånn, så bare føler du en sånn ekstra kick. Og så etterpå, sånt, det er afterpartisene og den stemningen med gutta, altså all historien, sånt, det, ja, det er veldig, veldig fin sport, så jeg håper folk ser det og har lyst til å begynne. Ja, det er vanvittig samhold, så uansett hva de løfter og de ikke løfter, så er alle en del av gjengen uansett da. Det la jeg merke til ganske fort. Ja. Og som du nevnte med Bas og sånn, liksom at han skulle heie på deg. Man føler jo liksom det samme, liksom at jeg er sånn som Ole Martin, at jeg bare setter han på TV-en. Jeg begynte å trene sammen. Når han drev pushet meg på trening og bare han på 160 kilo og pushet en liten kar på 90 kilo og sånn. Vi klarer å like en lastebil. Det var jo veldig givende, og etter hvert så var det moro å slå den i mange øvelser også. Ja, det er helt fantastisk. Så, og grunnen til at jeg ville ha deg med på denne her sterke dialogen er flere grunner. Det er at hvis jeg skal oppsummere deg, da, så på en måte for meg er du Norges sterkeste tynning. Da. Altså i minusklasser. Du har jo Nils Kjetil Sande, sant? Og så har du Vidar, som på en måte liksom Vidar har vært verdens sterkste mann, og Nils Kjetil har vunnet tusenvis av ganger i minus 105, og du på en måte har vært i minus 90, så har du på en måte klart, altså Andreas var jo helt rå, men ser på grunnstyrken din da, så har du på en måte klart noe som det er verdenseliten i mine øyne, å klare det på den bodyweighten. Sånn at du slåss jo, altså du snakket jo om å prøve på en verdensrekord i markløft, når du var på topp, så det er jo på en måte det er hovedgrunnen da, og så synes jeg også at du er en veldig grei type, altså du er jo litt sånn som meg, du er ganske rolig, men når du da konkurrerer, så tar du på den bryteren, det er ikke en dimmer, det er bare puff, og så presterer du, og det er det jeg på en måte synes det er veldig spesielt med deg da, så jeg håper virkelig at du får muligheten til å komme tilbake, for det, jeg savner jo deg, og flere savner deg, og ja, uansett om du ikke kommer helt tilbake, kanskje du er en dommer, kanskje du ja, kan komme med litt tips, sånn så her, sånt, og ja. Jeg var veldig glad du ville være med på denne episoden. Ja, 12. juni i Sogn, så regner jeg med å komme uansett. Ja. Enten som
dommer eller klubb eller festsjefen. Ja. Så ja, mye har jo sikkert å si med korona. Ja, vi får bare se. Det stopper på. Vi får se, så... Ja. Nei, men da legger jeg på, og igjen, tusen takk, og så hører vi nok mer fra deg etter hvert. Ja, vi snakkes. Vi snakkes. Yes, ha det.